Før var Tarzan helt i skogen. I dag er han helt på jordet. Det var tider da han slengte seg fra tre til tre. Nå slenger han seg nedpå fra tre til fire. Og etterpå får han kaffe på skåla og tre sukkerbiter av Jane, som heldigvis har trygden sin. Hvis ikke hadde de ikke hatt noe å leve av. For Tarzan, han hadde jo ingen pensjonspoeng. Nei, han angrer nå på at han ikke tok utdannelse i ungdommen. Riktig nok kan han en del om skog og dyr, men det er jo nesten ikke skog igjen. Og han er for gammel til å få jobb i dyreparken i Kristiansand. I junglen der han holdt til før, der er det boligfelt nå. På formiddagene sitter Tarzan og ser på gamle Tarzan-filmer på TV. Dubba til tysk. Han savner engelskmenn i tropehjelm som skyter løver. Og skal han klatre, må det bli i takrenna. Eller i flaggstanga. Men han kommer ikke helt opp. Så der henger han på halv stang da. Og prøver Tarzan brølet sitt så tennene spretter ut. Og så må brannvesenet komme og hjelpe ham ned igjen. Flere ganger er han anmeldt for usømmelig antrekk. For den dumme gamle badebuksa hans, han har ikke tangatruse engang, er løs i strikken, og han er tynn i låret og i håret. Kulemusklene over ryggen er blitt til kulemage, og ellers er det bare knærne og albuene som buler litt ut på den. Så det er ikke lett å være Tarzan i dag. De unge i borettslaget kaller ham for mannssjåvinist. Og skjønner ikke hvordan Jane har holdt ut med henne i alle disse åra. Og når barnebarna er på besøk, gidder ikke de å sitte på Tarzans fang og se på gamle familietegneserier, nei. For dem er han ingen helt. Det er bare dataspill som står i huet på dem. Og sånt skjønner jo ikke Tarzan noe av. Han er ikke så god til å svømme lenger heller. Men hver jul tar han seg en dusj. Og så får han slips med bananmønster på, og dessuten julekort fra Fantomet og Sala. Tarzan har tigertøfler.